Hallo og velkommen tilbake til Subnautica. Jeg har ikke spilt det her på en ganske god stund. Jeg er litt redd fordi at jeg har en plan for hva vi skal gjøre. Men jeg har ikke så veldig lyst til å gjøre det. Fordi at jeg fikk beskjed om at det var visse ting på den creepy øya som jeg ikke har skannet. Blant annet et våpen som jeg tror jeg kan scanne. Men jeg trodde, for det var i en sånn glass-ting-opplegg. Eller jeg vet ikke om det var glass. Jeg prøvde å slå på den. Så jeg trodde liksom at da kunne jeg ikke få tak i den. Jeg måtte liksom skru av et eller annet, eller noe sånt der. Men jeg trodde feil. Så jeg tror jeg kan scanne den. I alle fall om jeg har skjønt kommentarene rett. Så jeg vet ikke, vi kan egentlig bare spise den. Så ja, tingen er at jeg har ikke lyst dit, for jeg vet vi må forbi en hel haug med sånne hai-ting. Og det frister ærlig talt ikke. Welcome aboard, Captain. Det liksom, det frister så lite. Shit, det var det her også, vet du. Jeg har allerede skadet sidemotten min litt. Ok. Tingen er at det er så mye hai-tinga bortpå der, at jeg vurderer faktisk å fære litt den veien først, og så fære dit bort. Jeg vet ikke, kanskje det er veldig pysått av meg. Jeg vet ikke helt. Jeg tror kanskje vi gjør det. For at ærlig talt, at det var så mange haier der, frika meg ut. For å si det mildt. Det kan jo hende at vi møter på noen. Men det går greit, men det var så veldig, veldig mange. Så vet ikke, hvis vi fær såpass at det er 500 meter til den der, kanskje? Og så fær vi mot den creepy øya. Det står 6 meter, og så står det 200. Hvorfor står det 200, tror jeg? Det vet jeg ikke helt. Oh. Vi klarte å miste begge de feskene der. Jeg var helt sikker på at vi skulle høre bare klask, klask. Har vi funnet den her tidligere? Jeg tror det. La meg bare sjekke her. Der har vi vært. Jeg liker ikke helt når jeg nærmer meg den creepy øya, for jeg vet at det er en blekksprut der i en eller annen plass. Jeg vet også at det er noen store skapninger i nærheten. Jeg tror det er haien er på ene siden, og så vet vi jo om det er lange fesken, liksom. Jeg tenker bestandig, tenk om den lange fesken har flyttet på seg. Eller tenk om vi liksom krasjer rett inn i den blekkspruten. Det er ikke helt ideelt, er det det. Men nå er vi faktisk nesten frem. Så vi trenger ikke å være så alt for redd. Det går bra. Jeg føler meg litt tøffere når jeg har den sidemotten da. Det skal sies. Tidligere så har jeg krabba på land allerede nå. Men, ok, det er feskesimen, frika meg ut. Oi, sant! Vi kan ikke ta den her på land! Sorry, Simon. Herlighet. Jeg er så flink, jeg vet. Dere er old, så vi kan egentlig bare gjette dem. Og drekk litt. Vi kan ta med oss et par poteter. Ja da. Det går fint. De bør jo holde seg ganske greit også, tenker jeg. Skal vi se. Vent. Det var her nede vi gikk inn. Var det ikke det?
Jeg vet også at jeg død her en gang, og da var jeg nede i en hule inne her. Tingen at jeg har ikke så veldig lyst til den hula igjen. Fordi jeg vet nå, etter å ha sett på opptak og sånn her, at det er et monster der. Ikke i hula, men ganske nært hula. En sånn stor fisk. Og det er jo ikke helt koselig. Nei, nei. Det er ikke det. Skal vi se. Så. Det var et våpen inne her en eller annen plass. Å nei, betyr det at vi må svømme oppover? Jeg tror det. Vel, det er jo... Koselig er det ikke det, da? Jeg tror kanskje vi må svømme. Ja. Vent. Her er det noe mer. Ja, vi må svømme. Uff, ja, ja. Men det går jo bra. Vi har gjort det før, og vi overlevde. Ja. Vi kan ikke fære opp den her, kan vi da? Oh, vi kan kanskje fære opp den. Ja, det kan vi. Da trenger vi kanskje ikke å svømme, da. Når jeg tenker meg om. Ok, da vet vi det. Oi! Oi! Det er litt freaky, da. Tenk om jeg hadde sånne her trapper. Det har vært... Ja. Skummelt. Like skummelt som denne... Det bassenget her var første gang. For at jeg var helt sikker på at... Det kom til å komme etter hverandre. Når vi liksom hadde gjort oss ferdig her. Så var vi liksom... Da kom det et monster og bare... Sånn. Haha! Alien rifle. Ok. Data download. Vet ikke, kan det være mer her å scan? Det er nå kanskje det datamaskinen og sånn her, da. Vet ikke, er det noe datamaskin her? Hva er den her, da? Alien Arch. Den kunne jo ha skannet. Unpowered? Hæ? Faktisk. Oi, jeg trykker bare masse feil. Hvordan er det man bytter? Der, ja. Sånn, da. Jeg tenkte først det var skripta eller noe sånt der, bare... Ja, nei, det her... Dette får du ikke lov til å gjøre. Men tydeligvis ikke. Skal vi se, vi må finne en sånn datamaskin. For nå har vi tatt den. Skal vi se. Men jeg tror ikke vi fikk den, jeg tror vi bare fikk en sånn entry. Kan ikke scanne det skumle, skumle bassenget. Er det her en datamaskin? Force field controller. Ok. Den får vi ikke gjøre noe med. Tydeligvis. Tenkte ikke på om vi kunne scanne det her, men jeg tror ikke det. Wee. Vi ser. Så var det bare å finne en datamaskin, da. Den her, kanskje? Download data. Jeg tror vi har gjort det allerede, har vi ikke det? Ja.
Ok, så vi kan ikke scanne den. De har begynt å lyse. Ok, vi har også sånne 40 beacons som vises til enhver tid. Jeg vet ikke om det er så bra. Men ja. Jeg vet ikke. Jeg skulle ha hatt en sånn... jeg kommer ikke på hva den heter i farten. Laser gun? Nei, det var... Det var den vi trengte, og så var det... laser cutter var det. Men den tror jeg ikke vi har fått. 0 av 3. There is no obvious way to remove the rifle from the case. Ja, så vi har ikke noen mulighet for å plukke den ut ennå. Jeg tipper kanskje at vi må bli fresk først, mistenker jeg. The structure's intended purpose is unclear. Vi vet ikke helt hvorfor det er sånn. Religiøs, rolle, industriell ting. Advanced teleportation network. Vel, vi er ganske sikre på at det er nummer 2, nei, nummer 3 der. Skal vi se her. Hva er det her? Ok, så jeg tror det her er litt om liksom hvordan jorda er nå da. Dere kan alltid pause videoen og lese. Jeg leste den, jeg fikk ikke noe sånn spesielt ut av den, men det er mongolerne det jeg snakker om. De fikk teknologien deres fra kineserne, og så videre og videre. Så det er jo greit. Jeg tror for så vidt vi skal springe med den her, så kanskje vi ser noe. For så vidt alt av sånne ressurser og sånne der, som vi har funnet på øya her, har vi kanskje ikke skannet inn heller. De har vi tydeligvis. Her er også en sånn force field controller. Gud. Jeg vurderer å fære i den hula bare for å plukke opp deg mest da når jeg er død. Men. De er old allerede. Fikk vi vatten, eller mest av vi vatten sånn? Vet ikke helt. Jeg tror vi har liksom skannet det meste. Til planter og sånn der. Men det er ressursene da, sånn som diamanter. Limestone, sandstone. Men den i hulene tror jeg ikke vi har sett på. Nei, det har vi faktisk ikke. Oi. Det er jo litt flaut, for jeg sa jo liksom til dere at ja, jeg skal bli mye flinkere å skanne og se alt jeg har skannet. Til og med skannet dere flygende pingvinene. Er ikke jeg flink? Jeg var superstolt liksom, og så etter det så har jeg glemt å skanne. Skal vi se om han er der? Det er litt sånn der skrekk blandet fryd liksom å se han. Men jeg tenker alltid, tenk om han har beveget seg mye nærmere. Tenk om han er rett ut for her. Ok, jeg ser han ikke. Jeg fer inn igjen. Han var ikke der han skulle være, og det skremte meg egentlig mer enn hvis jeg faktisk har sett han. Jeg liker virkelig ikke skapningene der. Fytti grisen. Her har vi ikke vært. Haha. Sånn. Yay. Dear God. Vi hadde ikke utryddet dem, lel. Jeg ser deg. Gud, det er flere av dem.
Okay, han død. Hvor den andre han? Kanskje ikke så lurt å springe her uten noe form for lys. Tenk om vi finner noe vær enn han der, liksom. Ok, men da vet vi at det mer ressurser her. Jeg tror ikke jeg orker som å plukke opp alt nå, for inventoriplass og alt det der. Jeg synes han døde så lett. Han liksom før meg tidligere, så har den... Jeg vet ikke, død senere. Skal vi fære til den koselige plassen? Jeg vet ikke helt hvorfor vi skal fære dit, men... Vi har ikke vært egentlig så mye på kartet i den retningen. Mest fordi at... Det har vært så mye der som har freka meg ut. Så, ja. Det er jo fint. Men øyet her er jo 10.000 ganger bedre enn å være både under havet og på den andre øya. Ja, det var ikke her vi skulle ut. Det var... her borti. Sånn. Jeg liker meg her. Jeg skjønner meg godt på han gamle gubben som ville bo her. For, ja, det er mye bedre her enn liksom under vatten, for å si det sånn. Skal vi se, den gir oss både vatten og mat. Kan nå ta par vatten, egentlig. Men jeg er ganske sikker på at vi har utforsket alt her. Men da var det lasercutteren, da. Fordi at... Tingen er at når jeg begynte å spille her, så la jeg ikke alltid merke til at ting lå i denne esken, av og til. Sånn som den der Stasis... nei! Compulsion Cannon. Den fant jeg vel delvis i sånne esker. Sånn som den her. Tror jeg kanskje var her vi fant den også. Så man må... Se her! Ja, den har vi funnet før da. Men det er greit å veste. Det var også det vraket der vi skulle flytte på så mye ting. Husker dere det? Nei! Jeg kom også plutselig på at vi for faktisk ifra Simotten våres. Det er kanskje ikke det lureste vi har gjort. Men det går alltid an å fære tilbake dit. Så det går fint. Håper jeg. Vi ser... Det er også en sånn stasis, men den har vi funnet før. Men ja, jeg tror ikke vi finner noe mer oppå den, egentlig. Hvis vi finner noe, så er det vel samme stasis-fragmentingen. Eller skal vi sjekke? Bare for å ha gjort det, liksom. Det kan kanskje være lurt. Det er derfor vi ikke har vært så mye her, for vi er på baksida til Aurora. Og vi vet alle hva som skjedde sist jeg var på baksida til Aurora. Fy til grisen. Det var kanskje ikke sånn superskummelt eller dramatisk, men det skremte livskiten ut av meg. For å være helt ærlig. Det skal... Kanskje ikke så mye til. Men det gjorde det. Uff. Ok. Så her er ikke noe eske utenfor. Det er litt plante her. Og ellers, det her har vi allerede skannet inn. Ganske grei utsikt da.
Og så, ja, mat. Så det var liksom ingenting her da, egentlig. Så var det å komme oss ned fra det fjellet her uten å brekke alt av bein, da. Det er jo også en liten utfordring. Jeg tror ikke jeg skal springe så alt for mye for å si det sånn, for plutselig så dette ut før. Og det har vært litt kleint. Likevel, en gang jeg sier det, så begynner jeg å springe som en tulling da. Jeg burde også undersøke dere vattnet. Som er liksom i metten til den her. Øya. Tingen er at jeg har virkelig ikke lyst. Som vanlig. Så det er jo fint. Jeg bør også få tak i meg en seng, men jeg tror at det kanskje krever at jeg fer inn i Aurora. Jeg mistenker så. Nå driver jeg og går oppover igjen. Jeg skulle jo den veien. Hallo. Uff. Jeg vet ikke. Skal vi fære litt nedover i det vattnet som er mett på øya her? Vi kanskje skal gjøre det når det blir dag, da? Bare en sånn liten vill idé. Jeg tror det. Vi kan gå inn her en tur. Og så kan vi se på... Skal vi se... Pathfinder, Creep, Vine, Seed Cluster og en Copper Wire. Ok. Så den er egentlig ganske grei å ordne. Her har vi litt mat, ja. Og et skap med litt ting. Vi kan egentlig bare legge ifra oss... Jeg vet ikke hvor mye mer vi egentlig skal... Ikke hva vi trenger diamant til, egentlig. Vi finner vel det ut etter hvert. Å gud, det begynner allerede å bli dag. Jeg trodde jeg skulle få litt tid til å liksom puste og sånn. Men nei, tydeligvis ikke. Shit. Ok. Vi får gå sakte og sikkert ned hit. Det er jeg litt redd for at det er et monster nedi her.